Jeg skal si noen ord om dette kryptiske LULUCF. Det er ikke så kryptisk det jeg skal si, tror jeg. Dette omhandler arealbruk og skog i dette regelverket. Nå har noen nevnt det allerede. Jeg vil bare veldig raskt minne på hvorfor vi driver med dette. Og det er jo selvfølgelig fordi vi har forpliktet oss i den Parisavtalen til 40% reduksjon av klimagassutslipp. Disse målene er fordelt på en kvotepliktig sektor og ikke-kvotepliktig sektor. Jeg skal ikke si mye om det. Norge har meldt seg på gjennom et ønske om en felles gjennomføring av disse forpliktelsene med EU. Det er jo ikke nytt at vi samarbeider med EU for kvotepliktig sektor. Har vi gjort det i mange år. Det er godt integrert. Det nye er at vi også melder oss på for ikke-kvotepliktig sektor. Da blir det interessant å se hva EU gjør. Og de lager regelverk. Det er en pakke med regelverk som jeg bare skal berøre så vidt, en liten bit av, eller en bit av, og det er den arealbruk og skog, LULUCF. Det er også kommet et forslag som er i prosess med det som vi kaller innsatsfordeling i ikke-kvotepliktig sektor. Men det er... Jeg skal ikke si noe om energi, men det er også en interessant prosess, tilsvarende for kvotepliktig sektor. Hvorfor er dette viktig? Altså, dette LULUCF-regelverket, det teller med i målet for EUs klimapolitikk for første gang. Det er ikke noe nytt regelverk. Det er noe vi har drevet med ganske lenge, og det kommer vi inn på litt senere. Og så har det et par andre kjennetegn som er litt interessant å nevne i den sammenhengen her. Det er det eneste regelverket hvor vi på en måte har en forskjell mellom det vi... Altså det området arealbruk og skog, da, for å ordlegge på den måten, er det vi observerer er på en måte helt noe annet enn det vi bokfører. Og Norge er et ganske interessant eksempel i den sammenheng. Vi observerer for eksempel at vi har brutto klimagassutslipp i Norge på 54 millioner tonn CO2, og så observerer vi at skogen tar opp CO2 tilsvarende halvparten av det. En stor netto binding i skog. Og dette forslaget som... Europakommisjonen la fram i 2016, er da et eksempel på bokføring som gikk i retning av at Norge kunne få et netto utslipp fra den sektoren. Et ganske stort landsprang fra stort opptak til netto utslipp. Det er gode grunner for at det er slik, men det er viktig å være klar over det. Du finner ikke tilsvarende i annet regelverk på klima. Jeg skal si trekke fram noen, jeg vil ikke kalle det highlights, altså. Det vil være å ta litt hardt i, selv for deg, Erik. Men det er noen sånne kjennetegn ved dette regelverket og forslaget som vi bør være klar over. Det første er at det har krav om at det ikke skal være netto utslipp fra arealbruk og skog i den perioden. Og som det ble vist også fra forrige innleder, mye mer grafisk og finere, så er jo dette regelverket også for andre ting enn skog. Altså det er CO2-utslipp fra dyrkamark og opptak for den del, fra dyrkamark, beite, våtmark og annet. For den delen av utslippene som ikke er CO2 fra jordbruket, så er det et annet regelverk i denne innsatsfordelingen. Dette regelverket viderefører også prinsippene om et eget regnskap for bruk av trematerialer. Det var noe vi introduserte i Kyoto-protokollen. Altså at vi regner
at CO2 eller karbon bindes i trematerialer over tid. Det er egentlig en forsinket utslippkalkulasjon. Og så kan landene akkumulere netto opptak i sektoren, og det er gitt anledning til å overføre dette overskuddet til andre medlemsland. Og blir vi med, så er vi da medlemsland, for å si det sånn. Det forslaget til regelverk, og det er for så vidt noe som fortsatt er gjeldende, det har sterke begrensninger for forvaltning av skog, eksisterende skogarealer. Men det gir betydelig større muligheter til å bokføre skogreising. Altså, er du ferdig avskoget, så har du mer å gå på. Men bokføringen av eget opptak og utslipp skal, for skogarealer, skal måles i forhold til et referansenivå. Og dette referansenivået, det har vært det helt sentrale i disse forhandlingene som har pågått i over et år i EU. Referansenivået er en framtidig endring målt relativt i forhold til en historisk utvikling, skogskjøtsel og sammensetningen av skogen. Jeg må si et par ord om det andre regelverket, og det er så kort jeg klarer å gjøre det, som også er ganske viktig for sammenhengen her, og det er denne innsatsfordelingen, som egentlig er et regelverk hvor det er bindende årlige utslippsreduksjoner for medlemsland, altså de fordeler byrdene på en måte, og de fastsettes etter bestemte kriterier. Dette skal jeg ikke gå nærmere inn på, men også her er det da videreføres, for det er faktisk noe som eksisterer nå, den fleksibiliteten at du kan handle med utslippsenheter mellom land. Men dette nye regelverket som EU nå har, som kommisjonen har lagt fram, og som det er enighet om, introduserer to nye fleksibiliteter, altså mellom ikke-kvotepliktig og kvotepliktig sektor, og mellom denne reguleringen, innsatsfordelingen og LULUCF. Men dette er det veldig sterke begrensninger på, og det går frem av regelverket hvordan det blir gjort. Veldig kort, det er politisk enighet i EU om regelverket, både på areal og skog og denne innsatsfordelingen. Og som nevnt, så er skog, og spesielt kriteriene for fastsetting av referansebanene, det er det som har vært diskutert, det er det som har vært det kritiske i forhandlingene. Og det har kommet endringer i forhold til det som var kommisjonens forslag. Og da, hvis jeg skal gå inn for landing, så har jeg tenkt å bare si litt om de endringene, det gjelder kriterier for fastsetting av referansebanen, som er endret noe. Det er etablert kompensasjonsordninger og litt forskjellig annet. Det ble sagt noen tall her nå i stad, og mange regner på disse tingene, men saken er at dette vet vi ikke. Men min påstand er at de endringene som er gjort i forhandlingene, de gir potensielt, kan bety et vesentlig større handlingsrom, men det er på en måte forhandlingene som avgjør om vi kan ta i bruk det. Og det er i grunnen så langt du kan gå og være noenlunde trygg. Så kan du regne på ulike alternativer selvfølgelig, men der er vi. Regelverket som kommisjonen foreslo var vesentlig strammere enn det vi ser nå, konturene av nå. Men jeg har lyst til å si til slutt at vi blir jo ofte tatt taken by event, er det noen som kaller det på nynorsk. Altså, vi diskuterer dette i forhold til det som skjer i EU. Men jeg vil bare komme tilbake til, dette er et regelverk
som ble etablert i prinsippet tidlig på 90-tallet. Vi jobber altså med et rammeverk for areal og skog, som vi har snekret på i to Kyoto-perioder, og som i utgangspunktet var en veldig, etter min mening, nå er jeg på veldig personlig ytringsnivå, en veldig primitiv tilnærming til skog og klima. Den gangen var de veldig opptatt av store måleproblemer i sektoren. Areal og skog var vanskelig å måle karbon i skog. Og det var maktpåliggende å hindre at landene på en måte kunne ta skjule utslipp i andre sektorer med opptak i skog. Det er det fortsatt et viktig sak, men vi har da endt opp med det jeg synes er et lite fleksibelt regelverk, sterke begrensninger som egentlig reduserer mulighetene for aktiv bruk av skogressursene i klimaarbeidet fremover i en tid hvor verden ser annerledes ut. Det er også, ja, for det har jo skjedd en revolusjon på skogregistrering, målemetoder og den type ting. Vi er på et helt annet stadium der. Det har også skjedd betydelig utvikling av skogtilstandene i Europa. Og vi har en tilpassningsutfordring for skog i Europa som også kan bli vanskeliggjort med et for rigid regelverk. Tilpassning til en situasjon med klimaendringer der vi vil få, der dette regelverket også blir en viktig komponent. Og avslutningsvis, for at vi ikke skal miste perspektivet, dette er de globale utslippene fra arealbruk nederst og de globale utslippene fra fossilt og sement øverst. Og vi er her nå da, på den nedre. Det som blir utfordringen, blir kanskje den øvre kurva der. Takk. Takk skal du ha. Takk skal du ha, Knut. Skal vi se, jeg har andre talenter. Så. Hallo? Nå tror jeg ikke det bare er meg, altså. Nå var jeg på, ja. Knut, takk skal du ha. Du har vært landbruksråd for Norge i Brussel, og da har du vært vår fremste mann i møte med systemet der nede. Men du har også gjort andre ting. Hvorfor har vi invitert deg hit? Hvorfor? Ja, det har jeg faktisk... Jeg skulle introdusert deg først. Det har jeg... Du kommer fra NIBIO, ikke sant? Jo, jo. Ja, ja. Instituttet for biovitenskapet. Ja, ja. Så du er ikke trukket inn helt i det. Det var egentlig det... Ok. Jeg lurte litt selv også. Kunne du bare si litt om hva du har gjort før, så folk liksom... Jeg har som sagt vært landbruksråd i Brussel, men før det så var jeg i mange år i Landbruks- og matdepartementet på skogsiden, skogpolitikk, og har jobbet mye internasjonalt med skog og klima. Ja. Takk. Du må stå sånn, for det var bare... Vi går litt inn i puddingen her. Oi. Ja. Altså, vi først har en sånn kapasitet. Altså, dette er jo veldig teknisk, men det vi da snakker om, det er at EU lager et regelverk hvor vi skal beregne på et ganske teoretisk grunnlag hva som er utslippene i et sånt bokføringsregnskap, ikke som du sier observert faktisk hvordan det er, men hvordan man bokfører dette, ikke sant? Altså, bare for å ta det sånn, vi rapporterer jo på det vi observerer, ikke sant? Og det er for så vidt greit, men det dette regelverket her snakker om, det er hvordan vi skal bokføre det. Og det er der du kommer inn med referansenivå og sånne ting.
Det sitter mange som kan dette mye bedre I salen her, altså jeg kjenner det. Du gjør det, så du litt sånn usikker. Jeg prøver å holde meg litt der oppe, jeg synes politikken I dette mer interessant. Men da kan vi heller skal kalle på noen fra salen da, hvis det blir litt sånn utfordrende her, men bare sånn at før vi slipper politikerne løs, sånn at vi har på en måte, hva det vi snakker om her. Så det som bekymringen for fra organisasjonens side, det at man skal lage et regelverk som gjør at man ikke, altså at, hvis man hogger mer enn det som denne referansebanen som man snakker om, og det som blir denne kompensasjonsordningen, så skal det regnes som et utslipp I det norske utslippsregnskapet. Det betyr at hvis man går til skogen og hogger mer enn det man har gjort I denne referansebanen, for å bygge, produsere mer trelast, eller gjøre som Statkraft ønsker å gjøre ut på Tofte, eller biosin I olje, nemlig lage avansert biodrivstoff med klimanytte på over 90%, så vil det råstoffuttaket regnes inn som et utslipp I klimaregnskapet. Og da må det motsvares, enten ved at vi øke kuttene I andre deler av ikke-kvotepliktig sektor I Norge, eller kjøpe kvoter ut. Det sånn, har jeg forstått det rett da? Dette overlater et eller annet å ta. Altså, jeg synes du har for så vidt forstått det rett. Det ikke det, det ikke det, men jeg synes du at vi tar en annen inngang her da. Vi har Det som lå I det forslaget som Europakommisjonen la fram, det hadde så strenge begrensninger at vi liksom automatisk endte opp som nettoutslipp I den sektoren. Og det var åpenbart urimelig, og det da rettet opp etterpå I denne her forhandlingsprosessen. Og nå ligger det, nå tror jeg at gjennom de endringene, kriteriene for dette referansenivået og endringene I med kompensasjonsordning og annet, så det muligheter for å få en mulighet for å få en utgang på dette som ikke så urimelig, da, kan du si. Det synes jeg den første konklusjonen. Neste punkt, som mitt punkt, det at men vi må det må være lov å tenke hvordan kommer vi videre og kan utnytte skogen aktivt I klimaarbeidet. Og skogen binder, altså den lagrer karbon, den tar opp karbon, den binder I bygg, og den kan substituere fossil energi. Og hvis vi på en måte hadde laget et regelverk, og det det noen som sitter og regner på, som ser bort ifra det litt der vi nå, men lager et opplegg som nærmest en sånn klimasmart skogbruk, så kunne vi vesentlig økt skogens bidrag I klimaarbeidet, nærmest doblet opptaket fram mot 2050. Det noen forskere I forskergrupper som nå, som har regnet på det. Men hvis vi tar et annet utgangspunkt, men dette da et langsiktig løp, selvfølgelig, så kunne og laget noe som tok hensyn til de delene, altså alle komponentene I skog, lagring, opptak, substitusjon. Ja. Altså driver skogen optimalt ut fra klimaperspektiv? Ja, nærmest, for å regne ut fra det. Og det mener jeg tidspunktet, det selvfølgelig helt urealistisk at vi skal hive oss på det akkurat nå. Nå vurderer vi EUs forslag og EUs regelverk, for det det vi har sagt vi vil legge oss på. Men vi skal jo inn I en Parisavtale, og der det fortsatt ikke tatt stilling til hva som blir detaljen I det. Og der jo Norge en aktør, og da må det være mulig å se på dette på en ny måte. For det jeg gjentar, det ikke EU som har funnet på LULUCF, det har vi vært med det fant vi på 90. Ja, alle land, for dette kommer fra Kyoto-protokollen. Så det liksom det som mitt forslag til innspill til andre. Ja. Og så var det siste poenget ditt, det at her nede så Nei, altså, vi
vi diskuterer nå arealbruk, og dette er de globale utslippene for arealbruksendringer. Vi skal ikke neglisjere det, men det er jo der vi må jo løse den øvre, hvis vi skal løse det store problemet. Altså, så vi må bruke ressurser fra... Ja, og da er jo, kommer jo det grønne, da er det jo bioøkonomien og dette vi må se i sammenheng. Og det er jo det andre punktet med dette, nå blir jeg litt, nå kan det hende jeg blir litt lang, altså, men det er jo det at disse politikk, dette utformes i siloer, ikke sant? Nå har vi brukt 30 år på å lære oss LULUCF, og det sitter en skokk av eksperter der og mekker på dette. Og så vil EU og Norge også gjøre noe på bioøkonomien, det driver noen andre med. Dette må ses i sammenheng, ellers så går det ikke. Det er det som er, hvis det kan være mitt budskap, så tror jeg går og setter meg nå. Ja, du skal forløte, det som er veldig hyggelig for meg å høre var at du har brukt 30 år på å lære deg. Nei, jeg har ikke det. Det er vanskelig. Jeg har brukt 30 år på å forsøke deg. Men altså, bare, Nils Bø, du sitter der nede, du må nesten reise deg opp, så folk får se hvor. Sprek, vakker, og nå skal du også høre at du er kunnskapsrik. Altså, hvis vi tar utgangspunkt til det som Knut sier, nemlig at EU-kommisjonen de la jo frem et forslag om hvordan dette regimet skulle være, og så har parlamentet og rådet gjennom en sånn trilogiprosess, de har forhandlet, og de har sett at vi må ikke bare, altså vi må tenke på at vi faktisk trenger en del av dette råstoffet til substitusjon, erstatning på siden med fornybart, og de ønsker å bygge grønn industri, så de har modifisert en del. Men hvis vi tar utgangspunkt i det forslaget som lå fra kommisjonen, for vi vet ikke helt hva som vil være effekten etter at parlamentet og rådet har vært inne, for det har man ikke fått skrevet helt ut, og man har ikke regnet gjennom det, men hva er størrelsene på hvor stort liksom, utslippet fra skogen i Norge kunne bli regnet som hvis vi hadde tatt EU-kommisjonens forslag uten å gjøre noen endringer på det? Vi har altså om størrelsen 75 millioner tonn CO2 i avfallperiode som utslipp med EU-kommisjonens forslag hvis vi hadde utnyttet avvikningsmulighetene fullt ut. Og det er et ganske stort tall når vi ser den sammenligningen med da forpliktelsene ikke går til prosjektsektor. Vi snakker om 30. Så det er et kjempetall, bare for å ha sagt det. Men så er jo poenget da at vi har fått endringer i regelverket, og som Knut Ørstad sier, så gjør det at vi kan komme ut ganske greit. Men det forutsetter jo to ting da. At vi får en kompensasjon i Norge gjennom forhandlingene med EU, som er på minst, det bør være minst på det finske nivå, som vi helst vil, og gjerne som Østerrike. Og at Norge, og da er det norske myndigheter, er tydelig på at man skal utnytte det handlingsrommet som nå er etablert gjennom det nye regelverket. Det er det som gjør at det kan komme greit ut. Det er forutsetningen for at det her skal gå bra. Og Nils har jobbet med skog og klima og bærekraftig skogbruk og miljø i skogeierforbundet.